Så da vi tilbake på tønkebolig igjen. Og det vi skal gjøre nå, det å legge det bildet som vi lagde inn i den spriten her. Så hvis jeg tar upload files, etter å ha valgt spritetype der, så går på spritetype 1. Trykker på upload files. Har litt forskjellige bilder her, men vi er ute etter denne blå partikkelen. Den der, partikkel blå. Dobbeltklikk. Så kommer den opp. Du kan ikke se den akkurat nå, men du ser en sånn liten blå sirkel borti der. De forskjellige bildene som er inne i en sånn spritetype, de har liksom sitt nummer. Den der har nummer 0, og den blir nummer 1, og den neste du laster opp, eller legger inn, den blir nummer 2. Så hvert sånn bilde har liksom et nummer i rekka blant bildene inne i den spritetypen. Så hvis vi går tilbake til design der nå, og tar en forhåndsvisning, og litt sånn feilstilt denne opptaksvinduet mitt. Ja. Så ser du at du får opp en ganske stor blå partikkel der. Så. Men for å se hvor stor denne stagen er, så går jeg ned til stage der på. Og så tar jeg og velger en annen bakgrunnsfarge. Jeg tar en lyse grønn, den skal være enda lysere enn det her, så hvis du drar inn den glideren her, så skal du egentlig kunne flytte. Men jeg går heller her oppe, så gjør jeg den lysere. Den er grei. Så hvis jeg nå tar design igjen, og så går tilbake til preview, så ser du at du får sånn lysegrønn bakgrunn. Men jeg vil egentlig, for hvis vi skal lage flere partikler, så bør vi egentlig fjerne den der første partiklen. Så. Og hvis jeg nå tar forhåndsvisning der igjen, så ser du at du ser denne stagen, og den dekker ikke hele mobilvinduet, altså ikke hele screenen. Den dekker en del av det. Del av skjermen, men ikke hele. Men den spriten som vi hadde i sted, altså det den kula, den er ikke der lenger. Og sånn må du gjøre det først. Så det vi kan gjøre da, det er å gå på Edit, og så gå på Blocks, og så kan vi programmere litt her. Så når du bruker den der HTML canvasen, så er det på en måte den som er det området du jobber i. Hvis du ser nå på kommandoene inne i blokkene her, så har de vanlige kommandoene her oppe. Men så har du her nede Canvas Blocks. Altså du har helt nye blokker for det som kan gjøres med canvasen. Og det første vi skal se på her, det er Events. Så drar vi ut den der When Canvas 1 Loads. Det er det som vil skje når den der stagen dukker opp på skjermen. Og det jeg vil skal skje da, det er at det skal dukke opp 20 sånne partikler på rekke og rad, på forskjellige plasser inne på stagen her. Og vi skal se litt videre på hvordan vi gjør det i neste video.